Men Jan Bøhler, Bård fortalte han vært med på Nytt på Nytt, og da satt han på med Bård i Teslaen etterpå. Da var det akkurat som han, eller han hadde ikke sittet på Tesla, for han var så begeistret. Å fy faen! Fy faen så gul! Ja, men helvete! Å, kjell på dagstasjon! Han var liksom helt sånn, så 12-årig gebil da. Så han er en dritsøt fyr da. Må like han. Jeg tror ikke han har lappen. Nei, det er kanskje derfor da. Ja. Ja, selvfølgelig har ikke lappen, da. Det er bussen som er hans venn, ja. Jeg har ikke lappen, jeg tror ikke noe på det som Margaret Thatcher angivelig sa. Hvis du er en 28 år gammel mann og befinner deg på en buss, kan du anse deg selv som mislykket. Ja.